Jeg har egentlig aldri trevdes med meg selv sånn ordentlig. Hva man skal gjøre med fremtiden er jo på en måte det store. Og så sitter jeg der og har ikke peiling, prøver på ting, får det ikke til, gir opp, føler meg dårlig igjen. Rekrutter, er dere klare til å bli den beste versjonen av dere selv? Ja, robust! Det er først når dere har tatt et dykk ned i det dypeste mørket, at dere skjønner hva dere er i stand til. Jeg gråter hver dag, så gleder jeg å gråte. Når viljen svikter, skal dere fortelle dere selv. Dette er min smerte. Dette er min seier. Dette er min dag.